dal griffin un bambino. Dovrebbe possare e studiare di stolta e bene. Den mannen han 21 år. Han synger sammen med Andreas på Baradure musikkonservatorium. Og han har som yngste mann kommet inn på Statens operahøyskole. Vi tar inn 4 studenter i året. Det var 80 stykker som søkte. Og denne unge mannen her, han 21 år og kommer altså inn. Han skal synge for dere Ona furtiva lagrima fra Elskestrikken. Det veldig søvnlig. Ta imot på hjemmebane Emil Solli-Tangen.